Ole Einar Bjørndalen, gleder du deg til å gå verdenscup i Gjellivare? Ja, det kommer til å bli gøy, tror jeg. Det er et fryktelig snøvær i dag, altså dagen før løpet, og jeg håper at det ikke snør så mye i morgen, så jeg tror det kommer til å bli fint skiføre, og det er nok av snø i hvert fall. Hvorfor går du i langrenn? Jeg synes det er gøy å gå fort på ski, ja, og måle seg mot de som går fortest i verden, så det er det som er litt motivasjon også. Og så var jeg så heldig at jeg var i veldig god form sist helg, og jeg håper jeg beholder formen i morgen, så håper jeg at det blir bra. Det gikk jo nesten skremmende fort på Beitostølen. Ja, det gikk veldig fort, så jeg var veldig fornøyd med det løpet. Så det er veldig viktig å treffe på skivalget her. Fantastiske ski er litt avgjørende for å gå fort der. Så det er nesten det mest spennende til i morgen. Og formen tror jeg er noenlunde bra, så det blir litt... jeg er spent, veldig usikker. Er det en ulempe å starte så tidlig som du gjør? Kan være en stor ulempe, og det kan være en stor bakdel, eller en fordel. Snøgrø så er det ulempe 5 kilometer. Vi skal gå 3 ganger 5 kilometer. Og hvis ikke snøger, så tror jeg kanskje det kan være en fordel, for da kan vi treffe, vi går en runde, og så da kan vi treffe relativt bedre løpere på andre og våres tredje runde, og da kan vi kanskje få en god rygg å gå på. Så det kan være en fordel.